nærmer seg dessverre slutten på programmet, men helt til slutt så har du bedt om å få si noen ord, Otto. Jeg har det. Ja. Det jo prinsessebryllup I morgen. Eller forfatterbryllup, som jeg kaller det. Jeg trodde jeg skulle bli invitert, og derfor har jeg skrevet en tale, men så ble jeg ikke invitert. Og da kan jeg like å ta talen her, ikke sant? Kjære brudepar, kjære foreldre, kjære innleide kjendiser og venner fra fjern og nær. La meg først få berømme brudens foreldre, hans majestet kongen og dame hans, Sonja, for deres selvutslettende sosiale engasjement. Ikke bare har dere vist at dere bryr dere om folk som står med den ene foten I taperforeningen, dere har også tatt til dere to av dem. Sist altså brudgommen Ari. Det som begynte som en famlende fjernadopsjon, har nå kommet fullstendig ut av kontroll. Dere stusset vel kanskje litt over den pjuskete lille vesenet med de store våte øynene som lusket rundt utenfor Slottsparken I flere dager I strekk, og til slutt så falt dere altså for fristelsen til å sette ut et par velmenende skåler med tørrfôr. Og før dere visste ordet av det, så hadde den kortvokste tatabajasen fra Moss havnet I hjørnesofaen der han rullet seg sammen til en varm pomadeball og nektet å flytte seg. Å, mamma, kan jeg ikke få beholde ham? Han så søt, tryglet Martha. All right, sa Sonja, men da må du stelle ham selv. Og dermed var Ari altså kommet for å bli. Kjære brudgom, du tror kanskje at du I mål nå, men det nå det begynner. Jeg har også sittet I nybarbert stivet smoking I mitt eget bryllup og tenkt, herfra så det bare lykke. Men det skal du være klar over, Ari. Moderne kvinner som Märtha skal ha I både pose og sekk. Det finns ikke bånd I dem. Kvinner som Märtha skal ha både jobb, barn, orgasme og sportsbil, gjerne alt på en gang. Du tror kanskje at det nok å komme ryggene inn I soverommet på alle fire en søndag morgen, med en stor bukett liljer presset inn I rumpesprekken og rope «Kom og plukk meg, kjære!» Dessverre, Ari, det holder ikke I lengden. Du har ikke nok ingen offisielle oppgaver I kongefamilie, men du blir neppe arbeidsleder, det kan jeg garantere. Når som helst på døgnet så må du være forberedt på å bli ropt inn til Sonja for å gå på med grovraspen og skave ned de verste horndannelsene på føttene hennes. Og gjerne ta et tak med heksaksa på bikinilinja også. Og når Harald roper fra badet, så må du belage deg på gjentatte røffe dypdykk I badekaret som Haralds badet om. Slik det bare. Og til deg, kjære brud, I flere år prøvde du ut stallgutter rundt om I Europa. Og mine tanker går I denne stund til stallgutten Bruce og de andre som trodde de hadde glide og tre bissele på deg. Men I dag ligger de alene I høy og gråter, slått på målstreken av en vilmink fra Moss. Og deretter støvsøgde du kunstmiljøene her I Norge på jakt etter en livsledsager. Etter en kort affære med Ferdinand Finne, der naturen selv satte et brutalt punktum på rumpelidenskapen, så ble altså Ari håndplukket på nederste hylle, og du satte ivrig I gang med å trene opp til å bli en brukbar ektemann. Du sliter fortsatt litt med å få han til å holde kjeft under pressekonferanse, men det går seg til etter hvert. Kjære Märtha, du viste tidlig at du ville noe mer enn bare å være et medlem av kongefamilien. Etter modell av HVPU-reformen forlot du institusjonen Kongehuset for å stå på egne ben ute I samfunnet. Du har skaffet deg botrening, du har tatt mange finfine tolteplasser I sprandringen din, enda det stort sett bare var 11 stykker med. Og du har gjort vår skepsis til skamme ved å vise at du behersker høytlesning selv under svært vanskelige forhold. Og du har ved flere anledninger utført arbeid I vernede bedrifter, blant annet NRK. Men kjære brudepar, dette deres dag. Nå begynner det sorgløse kjærlighetsrittet inn I fremtiden for dere begge. Tett omslynget, sittende over skrefs på et digert rekesmørbrød med ræva full av majones. For øvrig håper jeg at skilsmissen blir lagt til Oslo. Lykke til!